Ja, velkommen til en ny leksjon, et nytt budskap fra apostlenes gjerning. Det er alltid godt å kunne presentere det bibelske budskapet fra Jesus. Det har alltid hatt noe i seg, og det vil alltid ha noe i seg. Vi skal tale litt sammen om over et ebne som er bare de som tok imot ordet ble bibelsk døpt. Og dere lytter fremdeles til, som tidligere, til evangelist Ove Jan Ludvigsen, som etter beste evne og den åndelige åpenbaring over ordet som jeg har fått, vil formidle et budskap til deg og dine og til mine omgivelser. Et budskap som er bibelsk, et budskap som er kraftfullt, et budskap som er mektig. Og ebnet det er, bare de som tok imot ordet ble bibelsk bedøpt. Og hva må man være for å motta det åpenbarte ordet, når det forkynner sin åndelig og salvedild, brann og kraft ifra himmelen? Det er en kjensgjerning at majoriteten av jordens, verdens religiøse såkalte kristenhet absolutt ikke har tro på Bibels åndsåpenbarelse overskriften. Det kaller de for spekulasjoner. Og dere, du må ikke spekulere. Du må ta det slik det står. Ja, visst, ja. Men å ta det slik det står, det er å motta det åpenbart ved den hellige ånd. Og foruten åndens åpenbarelse over ordet kan vi aldri få det eller motta det slik som det står. Alle må være åpne for det åpenbarte ordet. Men vi kan jo også sette i parentes at vi skal ta det som det står. For det er det jo mange gjør. De tar det som det står i den grad at de tolker det etter bokstaven i stedet for ut ifra en åndelig åpenbaring. Og når det at du bare ser bokstaven i Bibelen og tolker det du leser ut ifra bokstaven, ja, da får du ingenting ut av det. Men det er åpenbaringen i ordet som gjør ordet levende, og som gir deg virkelig noe å tenke på, og som gir deg åndelig fød. Derfor, når vi skal motta ordet slik det står, så er det meningen at vi skal ta imot det under åndens åpenbarelse, og at den som forkynner skal forkynne det under åndens og i åndens åpenbarelse. Bibelen sier i Ordspråkene 29:18, uten åpenbaring blir folket tøylesløst, men lykkelig er den som holder loven. Det må vel vi gjerne oversette i vår tid, nytestamentlig tid, at lykkelig er den som holder seg til ordet. Bibelen er klar. For å kunne ta imot ordet slik det står, må det tas imot ved åndens åpenbaring. Dersom ikke, er det ikke ordet vi mottar, men det virker som om de fleste foretrekker forkastelsen av ordet åpenbart, og velger tøylesløshetens utesvevende, åndelige, uåndelige livsførsel. Det ser jo sånn ut som det er slik de vil ha det i dag, og det er i grunnen det som er det faktiske forholdet. Det er slik majoriteten vil ha det. Og lykkelig er den som holder loven. Nå har aldri vi, hedninge kristne, vært under loven. Så derfor er det vel riktig og bibelsk rimelig at vi forstår dette ordet slik. Lykkelig er den som forholder seg til ordet.
evangeliet og tror det og tror det åpenbart ved den hellige ånd. For da tror en det og mottar det, tar vi det slik det står. Vi kan ikke motta ordet slik det står dersom ikke vi får det gjennom en åndelig åpenbaring. Det går bare ikke an, for ordet det er gitt ikke til menneskers tydning eller egen tydning, men det er gitt. Det er gitt ved åpenbaring, og det skal forkynnes gjennom åndens åpenbaring. Da blir det levende, da begynner folk å forstå at dette er et så, sier Herren, at det andre er bare humbug. Og Bibelen sier i Apostlenes gjerninger kapittel 2, 41, de som nå tok imot hans ord, ble døpt. Og den dagen ble det lagt til omkring 3000 sjeler. De som nå tok imot ordet, ble døpt. Nå snakker ikke jeg om de som har gått inn i evigheten, i den tro de hadde på Gud, uten å vite om dette, og har fått lys over det, og har fått det forkynt. Det er ikke de jeg taler om. Men jeg taler om de som får ordet forkynt i dag. De som nå tok imot, det var på apostlenes tid, og de ikke så er det i dag, de som nå tar imot ordet i dag, de blir døpt. Og så blir de lagt til menigheten. Det er ikke forstander og eldste brødre og alt mulig som sitter og klodrer de inn i en medlemsbok, men de blir lagt til menigheten, for de er innskrevet i lammets bok, i livets bok hos lammet. Og er lagt til menigheten ifra før verdens grunn ble lagt. Men det var de som tok imot ordet, tar imot ordet i dag. De blir døpt, og de blir ikledt Kristus i denne dop. Og Bibelen sier at det var kun de som tok imot Herrens ord som lot seg døpe. Det er klart, du lar deg aldri døpe hvis ikke du tar imot ordet forkynt gjennom åndelig åpenbaring. Du vil aldri la deg døpe. Forkaster du det, så blir du aldri døpt. Forkaster du en åndelig åpenbaring over ordet, så blir du aldri døpt. For da vil du ikke døpe deg. Det trer alltid tydelig frem i skriften at det er de åpne, ærlige, redelige som handler på ordet, som også er et bibelsk bevis på at de har tatt imot det, og fremdeles tar imot det. For dersom de ikke var åpne, redelige, ærlige mennesker, ville de aldri ha tatt imot det. Og vil heller aldri gjøre det nå, heller ikke i fremtiden. Frem til Herren kommer og skal hente den blodkjøpte menigheten, som har ikledt seg Kristus, ved at den har latt seg begrave i dåpen til døden, altså i neddykkelsesdåpen. Ikke i barnebestenkelsesdåpen, men i neddykkelsesdåpen i Jesu Kristi navn. Der hvor mennesker er åpne, ærlige, redelige for ordet, der oppleves det åndelig bevegelse. Mennesker blir frelst, døpt på bibelsk vis, altså ikledt Kristus i dåpen i hans navn. Ingen trenger å anstrenge seg i det hele tatt for å legge disse til menigheten. Det ordner Herren selv oppi. Herren har allerede ordnet det. Det skjedde i utvelgelsen. Halleluja. Før verdens grunn ble lagt, da ble denne og flere bibelske sannheter lagt inn i de utvalgte hjerter. Og den fullkomne frelsen med alle dets sannheter vedrørende de forskjellige sider ved ordet og oss mennesker var ble ferdigstilt i oss i utvelgelsen før verdens grunn ble lagt. Det er det som er så dyrebart og så herlig.
Og i Apostlenes gjerninger 2:42 så står det: «De holdt urokkelig fast ved apostlenes lære, ved samfunnet og ved brødsbrytelsen og ved bønnene.» Og hvem var det som holdt urokkelig fast ved dette? Ved bønnene, brødsbrytelsen og ved samfunnet? Det var kun de menneskene som lot seg døpe etter at de var blitt frelst. Det var ingen andre Bibelen taler om som var i dette fellesskapet og holdt sammen i bønnene og brødsbrytelsen og alt dette. Når Bibelen taler om dette samfunnet med bønnene og brødsbrytelsen og alt, så taler Bibelen om de mennesker som ble født på ny, vendte helt om ifra det gamle livet og ble døpt til Kristus Jesus i Jesu navn, og så videre. Det var kun de som holdt fast ved dette, ved bønnene og ved brødsbrytelsen og alt sammen. Og jeg håper jo inderlig at du er en av de som ønsker og vil være med på dette dyrebare og dette herlige. Det er alltid godt med Guds ord. Det er alltid godt å forkynne det som det står. Men det viktige med forkynnelsen, det er at vi har en åndelig åpenbaring over det. Har vi ikke det, så er det ikke 5 øre verdt. Da er det bare en død bokstav som står på noen blader i Bibelen. Hvis ikke vi får åndens åpenbarelse over det som står der, så er det bare en død bokstav, og den er ikke nyttig til noen verdens ting. Men ved åndens åpenbarelse, så begynner det å bli liv i disse bokstavene. Liv i skriften. Halleluja. Og vi får se Herrens storhet, Herrens nåde, Herrens miskunnhet, Herrens omsorg og velsignelse for hvert menneske. Hør her, dyrebare venn. Hør. Bare de som tok imot ordet ble bibelsk døpt. Er du blant de som tar imot ordet og vil bli bibelsk døpt? Eller er du en som fremdeles står imot og omtaler oss som tror på dette som forførere og vranglærere? Tiden skal en dag vise det. Og jeg er overbevist om en ting, at denne frelsen med dåp i Jesu Kristi navn, troen på en Gud, at Gud er åpenbart i Kristus og alt dette, det er 100% overbevist om. Og hvorfor er jeg det? Fordi jeg er overbevist om, og jeg tror at jeg er en av de ved Guds nåde, takk og lov, som sa ja til Jesu Kristi frelseskall før verdens grunnvoll ble lagt. Og derfor så er jeg og mange med meg utvalgt i Kristus før verdens grunn ble lagt. Håper dette har gitt deg noe å tenke på. Håper du har fått åndelig føde ut av dette. Gud velsigne deg til å holde fast ved det dyrebare og det mektige budskapet fra Gud. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Amen.